Jeg tenkte vise deg to ting i dag. Hvordan du lager det sexy greiene her, og noe som ikke fullt så sexy, men minst like digg. En deilig norsk grønnsakssuppe. Og her vil jeg egentlig bare vise at til deg som ikke legger grønnsakene flatt når du skjærer, det gjør du fra nå. Det blir mye enklere, ikke noe problem, ser helt proff ut her, og fy faen. Så bare hiver alt opp i husk noe god kraft, helt boller og burritos her nå. Og for den her, sjekk caption. Sånn, server det her da. Hæ? Fy faen, brutteren. Bra jobba.